Hallo! Om vi synker på nytt. Der, ja. Nå kan jeg egentlig huske fire stykker. Ja. Jeg synes jeg må færre deg jævla med. Kanskje det jeg som har resatt min, for jeg drev og patcha. Jeg flasha jo min, jeg kan stemme det. Ja. Jeg ser at jeg lot svige for å kjøre fra Brannvall hjem på gassstand, jeg. Så jeg må stoppe og skylde. Jipp, jipp. Nei, jeg har ikke spist noe, men jeg ikke noe sånn skrubbsulten akkurat nå. Da reiser vi og leker til bensin, og så leker vi litt, og så spiser vi, og så reiser vi etter. Ja. Jeg tenker det hver gang jeg liksom setter meg på sykkelen, at nå må jeg ta det litt pent på den der, lenge så jeg kjørte, og så bare... Jeg glemte ikke. Ja, det var ikke. Ja. Nei, den sykkelen der har ikke lyst til å kruse. Ja. Bare, ja. Ikke si det til noen gang, men etter 5 minutter så har jeg... Nei, etter 500 meter så vet jeg hvor bredt det ligger. Så jeg Jeg klarte på en eller annen måte å være borte i stopp-knappen når jeg kjørte rundt på Øysmarka der. Jeg skjønner ikke hvordan jeg fikk det til. Så sykkelen stoppet jo mens jeg kjørte da. Og så bare, hva faen, er den tom for batteri? Hva faen er det som har skjedd? Jeg måtte stoppe og sjekke, og så var den noob-feilen at jeg måtte bare switche den. Fy faen, jeg følte jeg meg passe dum. Ja, bra jeg var på Høysmarka og ikke på midt i byen, liksom. Jeg har bare drapp her, sikkert. Jeg har tatt med kjegler i dag, da, så vi kan egentlig kjøre hvor som helst og leke. Ja, bare tatt opp da. På vekta? Det er så lenge siden jeg har vært der ute, så da... Ja, skulder det nå, tror jeg det. Følger deg, ja. Hehehehe
de svingene her er deilige, altså. Jeg kunne nesten kjørt av en kompis min, hvis han ikke har reist for å møte oss. Han andre jeg skulle kjøre med, han bor jo ute her, så, på Galtru. Ja. Ja, hvis han ikke har reist, da. Da må jeg sjekke mobilen. Før vi kjører videre. Da får du sjekke på skyldet, for da skal jeg ha litt vinn av meg. Jeg bare får det for sikkert. Ok da. Der har vi en, vet du. Han ligger bak oss. Ja. Kan vi stoppe et sted, da? Ja, det kan vi gjøre. Du fant oss, ja! Du fant oss! Hva sa du her? Du fant oss! Ja, vi har drukket kaffe hos en PK! Ja! Så tenkte jeg å skulle se hvordan det går med... om jeg har fått noen melding, ja, men da har jeg sovet den. Jeg kjenner det går litt i neve. Jeg har lyst til å lufte bil i stedet. Ja. Hei. Jeg har en turbok, vet du. Ja. Vi kjører en runde. Ja, hvor vil vi? Sæter? Sæter først. Og så se om det er underlag nok der til å kjøre. Kjøre via startposten, da. Ja. Ta den siden bort. Det går fint. Det var så fint å ligge bak deg, så kjør du. Det er så fint, vet du. Først det. Bruk lukene, bruk lukene. Det er ikke så mye luker å finne akkurat nå. Det er greit. Til høyre der oppe også. Høyre der, ja. Og så er det... kan kjøre helt til bakken der, tror jeg. Og ned den veien i bakken, liksom. Neste... jeg tror det er neste venstre nå.
God damn. Jeg tror dette er litt sånn godt bevart hemmelighet. Full lockturn! Åh, jeg blir svimmel. Ja, se om jeg klarer andre veien. Det er vanskeligere andre veien. Ja, det. Oi, frosk! Ikke se på frosken, for da kjører jeg på den. Nei, ikke kom hit da! Her har vi en fin som det går an å ta turns i da. Her faen meg en frost til. Du får se om jeg klarer den. Litt ut av trening, merker jeg. Det ser veldig trangt ut. Ja, de der bare, hvor faen er blikket mitt den? Så på slutten der så er jeg bare sånn, ok, se på neste kjegle. Filmer jeg fortsatt, eller? Lyser det? Rykker? Rykker ikke, det lyser. Det er jo noe liten lekkasje der, så du drypper ned på. Jeg vet ikke helt, men du ser jo det er gammelt klin. Det ser ut som det er utfående av klingen. Den drypper ned på bilkanalene. Nå skruter her også, ja. Sikkert bare en sylring, eller? Ja.
sikkert ikke noe verre at du må kløve motor. Sikkert ikke noe verre at du må kløve motor. Det er greit. Ja, X. Få se da om du klarer den. Eller om vi må bytte til white belt. Kjør for sakte. Du må ha litt fart så du klarer å liksom lene litt i svinga. Jeg har aldri prøvd med sykkelen her, så det blir spennende. Det er jævla bra trening altså, for det du, hvis du behersker dette her, og i hvert fall den der, så klarer du å snu midt i vegen uten å måtte drive og jukke liksom. Hvis du bruker blikket riktig da. Men dette er den vanskeligste da, så nå, han er ikke lett den der altså. Du må bare se på neste kjegla med en gang du kjører liksom inn i svingen. Men jeg kjørte den riktig nå, nei. Tror du det? Kanskje. Det er 18 fot. Ja, du skal snu inn i deg. Ja, eller jeg tok 3 runder da. Jeg skjønte ikke at det er vanskelig. Begynner vi vanskelig da, så du kan jo bare prøve den og se om du klarer den, og så kan vi heller legge opp en litt enklere en, for det går an bare å smale den inn litt. Sett den på 6 fot eller noe sånt, så klarer du den.